Vi går videre til det første prosjekt, ja, presentasjon, eller i hvert fall vi skal snakke om, hvordan man bruker det her i praksis. Det er jo en god del prosjekt som har tatt i bruk FutureBuild Zero nå, både innenfor FutureBuild-programmet, men også utenfor for så vidt. Vi ser at det er mange som tar i bruk kriterier, selv om ikke de egentlig har formell status i FutureBuild, og det synes vi er veldig bra. Nå skal vi få litt erfaring fra tre av disse her. Og først ut er Rolf Hagen fra Kontekst. Du er involvert i ganske mange FutureBuild-prosjekter etter hvert, og særlig som strategisk rådgiver i innledende faser. Det er der du liker å jobbe. Og det er nettopp det vi har bedt å si litt om nå. Klimagassberegninger er jo ikke kun for dokumentasjon. Det er vi veldig opptatt av. Det aller viktigste er å bruke eller metodikken eller klimagassberegninger som beslutningsgrunnlag, så tidlig som mulig i prosessen. Slik at du kan få avgjørende egentlig, innflytelse på eller innvirkning på den designen avgjørelsen som tas. Så vær så god, Rolf. Jeg skal si litt om hvordan du tenker Zero kan brukes best i innledende faser. Tusen takk, Stein. Alltid pass på at mikrofonen henger ordentlig i baklomma. Ja, jeg skal vise dere veldig fort en praktisk tilnærming som de nye kriteriene åpner for. Og dette er et resultat av at kriteriesettet nå deler inn i fotavtrykk per bygningstype. Og da gjør det mye mer håndfast og brukbart i forhold til budsjettering i tidlig fase i prosjekter. Så dette er en metodikk vi har brukt i Kontekst i noen år. Men knyttet til NS3720-metodikk og DFØ-verdiene, fordi det er som kjenner de, altså de samme materialverdiene som ligger i BREEAM, for CO2-fotavtrykk per kvadratmeter material, og TEK17, netto energibehovets rammekrav i TEK17. Med de to kan man finne et slags fotavtrykk per kvadratmeter for alle ulike bygningstyper. Og det er nettopp det som nå FutureBuild Zero har tatt inn i systemet, og det er veldig positivt. Vanlig tilnærming, hvis vi ser på hvordan jobber vi i et pilotprosjekt. Nei, forresten, ikke i et pilotprosjekt, men hvordan jobber vi i et prosjekt som tenker vi skal redusere CO2-utslippene og ikke har tenkt så veldig mye lenger enn det. Her et konkret eksempel, et bygg på 11.900 kvadratmeter, boligprosjekt, 1.500 kvadratmeter uoppvarmet kjeller, og tegnet ut ganske langt før man begynte å tenke CO2-utslipp i det hele tatt. Det som ofte skjer da, at folk setter seg ned, de sier, okay, hvordan skal vi kutte CO2-utslippene? Jo, vi bruker lavkarbonbetong. Sånt? Ja, det er et godt grep. Huset endrer ikke form på noen måte, veldig enkelt og håndterbart, og vi sparer rundt 16% av CO2-utslippene til prosjektet på den måten. Men vi fører med noen merkostnader. Hvis du skal tøye den strikken helt ut, akkurat samme prinsipp med substitusjon, så snakker vi om en potensiell klimagassreduksjon i dette prosjektet, kjørt en del analyser på dette, på rundt 40%. Da bruker vi de beste produktene i bransjen hele veien, men vi gjør ingenting med utformingen av bygget. Resultatet er en litt sånn kjelkete prosess, og vi får en betydelig merkostnad per kvadratmeter i prosjektet. Vi tenker ikke optimalisering av form, vi tenker bare materialer. 40%, det drar oss liksom fra 2020 et godt stykke mot 2030, men vi møter veggen i 27-28. Vi klarer ikke å strekke prosjektene lenger. Vi må jobbe annerledes, og dette er en kombinasjon av to forhold. Det ene er å trekke utformingen i mye større grad. Det andre er å jobbe med budsjettering på samme måte som vi jobber med økonomiske budsjetter. I prosjektene i tidlig fase må vi også jobbe med klimasbudsjetter. Metodikken som vi brukte i dette prosjektet var da å gå inn tiltaksmessig i modellen. Sammen med entreprenør, sammen med arkitekt og rådgivergruppe. Og se på hva kan vi få til av ulike grep og tiltak innenfor prosjektet. Og fordi FutureBuild Zero-kriteriet nå gir oss en slags benchmark for et boligprosjekt i 2020, og et boligprosjekt i 2023, og et boligprosjekt i 2026, og kontorbygget, og disse er på en måte skreddersitt til den bygningstypen, skal vi bruke akkurat den samme tilnærmingen innenfor det nye systemet. Med kult i stedet for magebetong i byggegrop sparte vi 3% på CO2-utslippet i prosjektet. Sparte også noen kroner, for det koster mindre å legge kult enn magebetong, men det er mager ofte fordi de er vant med det. Enkle arbeidsgulv blir en slags automatikk i det. Ved å se på spennteknikk i dekkene sparte vi 3% til, strammet opp dekkekonstruksjonen og fikk ned dybden, fikk da ut en del betong, og det er et sånn omtrent kostnadsnøytralt grep i det prosjektet, så landet vi på ca. 0 i merkostnad.
entreprenøren satt og kalkulerte på disse tingene parallelt med det som vi jobbet med på klimasiden. Lett til skillevegget mellom leiligheter. I boligbygg i dag så bygger vi jo veldig ofte betongvegget hele veien. Vi trenger ikke mange av de betongveggene, kun de bærende skivene. Og vi kan oppfylle brann- og lydekrav med lette doble skillevegger, med doble gips på hver side og isolasjon. Vi sparer ganske mye CO2 på det. Da er vi oppe på 9% med de tre tiltakene. Vi sparer også ganske mye kroner, en billigere løsning. Men betongvegger er på en måte det enkle standard selvfølgeligheten man legger inn i prosjektene ofte. Så det er denne type tilnærming som vi er ute etter å illustrere. At vi på en måte setter oss ned, jobber litt gjennom tiltakene, budsjetterer og tenker hvordan kan dette påvirke prosjektets utslipp, men også bygge kostnadene. Trekonstruksjon i en inntrukket toppetasje, i stedet for at man fører stål- og betongkonstruksjonen hele veien opp, så kan man trekke inn og veksle ut, og så får man en lettere utveksling også, fordi toppetasjen da veier mindre. Sparer litt på det. Og totalt sett i dette prosjektet så var reduksjonen på 24% etter den tiltaksprosessen. Så det dere ser her er at i stedet for å jobbe nedenfra opp, sånn som vi vanligvis gjør i et klimasregnskap, vi starter på null og så legger vi inn masse elementer fra BIM-modellen, og så kommer man til tall til slutt, så jobber vi ovenifra og ned. Vi starter med benchmark, altså kriteriesett verdien, og så jobber vi nedover tiltak og tiltak, se hvor langt ned kommer vi. Det er klart det er en usikkerhet i dette her. Men dette er budsjettering, det er ikke snakk om et slags endelig svar med to streker under, og som vi skal levere til i forbindelse med planbygg, altså tilfredsstillelse av tech-kravet. Dette er budsjetteringsprosess i tidlig fase. I fremstillingen da, så må vi også gjenspeile det. Det er kjempeviktig at vi ikke illustrerer klimagassbudsjettet som to streker under svaret. Måten vi har brukt en stund er dette her. I prosjektet, det prosjektet som jeg nevnte i sted, så har vi en forventet nivå på prosjektet hvis ikke vi hadde tiltak, basert på det som lå på bordet når vi startet opp, som ligger omtrent her, litt under 2020-nivå. Planlagt ferdigstillelse på dette bygget var i 2024, eller i løpet av året nå. Så det er en liten sånn reduksjon på grunn av tids- og teknologiutvikling i perioden fra 2020 fremover. Materialet forbedrer seg rundt 3% i året på et gjennomsnittsmaterialbruken i et bygg. Gjennom tiltakene som er lagt inn, pluss noe flere arbeid i denne budsjetteringsfasen, så ender vi med et nivå som ligger rundt prosjektmålet. Og det uttrykkes som et spenn. Vi har nederst det mest optimistiske tallet, vi har et konservativt anslag, og imellom der så ligger sannsynligvis prosjektet. Og det gir er en trygghet tilstrekkelig til å ta de gode beslutningene videre. Da kan vi ta beslutningene rundt dette med lettvegger eller betongskillevegger i leilighetene mellom en tradisjonell inntrukket toppetasje og en toppetasje bygget i tre. Og på den måten sikter vi oss inn på målet, og så får man svaret etter hvert når man får opp det faktiske klimagassregnskapet til prosjektet. Da ser man hvor i den lille blå figuren man landet, og så får man justere litt så man fremdeles ligger over den røde streken. Men prinsippet her er at vi jobber akkurat på samme måte som økonomi. Man etablerer et budsjett, et spenn, et forventningsområde, og så sikter man seg inn mot det gjennom tiltakene underveis. Optimalt løsning, dette er hvis man legger inn alle potensielle tiltak som vi har i databasen. Så det er kun at man på en måte bygger på og synliggjør. Her ligger faktisk potensial. Det kommer helt ned på cirka future-built-nivå i dette prosjektet, hvis man virkelig tenker annerledes og griper dypt inn i formgivning, hovedkonstruksjon, bæresystem, fundamenteringsprinsipp og så videre. Det er en måte å kommunisere med en utbygger på og med en prosjektgruppe som gjør at man kan ta ganske konkrete valg, men samtidig opprettholde dette løsningsrommet, eller drøfte løsningsrommet i stedet for å jobbe med kilo CO2-ekvalenter som mange har et litt vanskelig forhold til. Og resultatet er en slags tiltaksliste her som synliggjør kostnadseffektivitet per tiltak, klimaeffekt per tiltak og hvilke tiltak som er med i prosjektet og ikke. Så en slags veikart for videre arbeid i prosjektet. Og disse tiltakene her, de er hentet delvis. Mange av de kommer fra en veileder som vi utarbeider sammen med Entreprenørforeningen Bygg og Anlegg på kostnadseffektive klimagassreduksjoner. Der ligger mye datagrunnlaget som alle kan bruke i en slik prosess. Det er klart, dette her er jo ferskvare, og det er kjempeviktig
akkurat som vi gjør i forhold til økonomisk budgettering, og opprettholde klimagassbudsjettene og datagrunnlag for klimagassbudsjettene. Og der blir verktøy som regnskapsprogrammene som Eirik jobber med, og andre kjempeviktige, men vi må i økende grad koble de mot økonomiske modeller, de økonomiske budgetteringsverktøyene. Og måten vi jobber på i dag er å regne regnskap og hente inn tall fra prosjektet som gjennomfører disse tiltakene. Og så begynner vi å bygge opp en database som vi kan da bruke videre i nye prosjekter. Så det er også en fremgangsmåte som anbefales. Men utgangspunktet for dette her, det er disse differensierte kriterienivåene som plutselig gjør det mulig å regne oss fra toppen og nedover. Og da åpner for en helt ny tidlig faseprosess. Takk. Ja, det har du. Ja, takk skal du ha, Rolf. Det er virkelig superspennende det du driver med. Ja, du, den CO2-piloten, er det din, har det noen hemmelige, eller selger du lisenser? Nei, det er ikke noe hemmelig, men det er et utbyggerverktøy. Ja. Vi jobber med porteføljen, og jeg skal si litt mer om det senere i dag. Ja. Men per i dag så er det et slags utbyggernettverk som vi jobber med for å bygge denne kunnskapen på. Ja. Ja. Det er ikke et vanlig regneverktøy. Nej, det bygger jo på toppen av user eller vårdklikk, LCA og så videre. Mm. Helt riktig, det er porteføljenivået som er viktig. Ja, ja. Tidlig fase, portefølje. Ja. Ja. Men du nevner her med utforming er viktig. Altså, da tenker du konseptuelle valg i forhold til ja, finansiering og kjellevolym og bæresystem og sånne ting. Mm. Men påvirker arkitekturen det her? Ja, i bred forstand? Eller ja, i aller høyeste grad, og på en positiv måte, vil jeg si. Ikke at man på en måte umiddelbart ender med god arkitektur, men veldig mange av de beste prosjektene, altså jeg er jo arkitekt, og jeg har jobbet med formgivning i mange år også, og mange av de beste prosjektene, oppfattet vi, kom etter at man hadde vært gjennom prosess med mye motstand. Ja. Når man har stramme grenser å jobbe innenfor, så på en måte søker man kreative løsninger og ender faktisk ofte med produkter som er mye mer innovative og mye mer interessante og har høy arkitektonisk kvalitet. Ja, så det er akkurat som resten av livet. Vokser litt på motstand. Ja, nemlig. Det vi må få til. Men du, altså, det så ut som det lønte seg å spare CO2. Ja. Er det alltid sant? Ja, på veikartsmodellene så lønner det seg alltid fordi de jobber med altså, de EBA-tiltakene. Det er grep som forenkler prosjektet. Ja. Så man fjerner påstøp på gårdsomsdekket og beskytter membran på en annen måte. Da fjerner man en del kubikk med betong. Det sparer penger, det sparer CO2. Og det er de grepene vi er fokusert på. Ja. Men man kommer bare til et punkt der, og så må man begynne å løfte standarden på lavkarbon pluss, lavkarbon ekstrem og så videre, og da kommer mer kostnader på. Ja, ja. Men det er jo veldig fint å se det sånn differensiert, da, at det er ikke entydig når man snakker om klimaresolusjoner. Noen tiltak kan faktisk lønne seg. Og andre, hvis man er veldig innovativ og veldig forverdent, så kan det koste litt mer, i hvert fall i en slags introduksjonsfase. Da. Ja. Det er der vi er i FutureBuilt, vi skal pushe innovasjon. Vi bruker å si at det koster mellom 0-5% mer ja. Å bygge på FutureBuilt-nivå. Stemmer det i forhold til dine regnskaper? Det stemmer ganske bra. Ja. Det her, og hemmeligheten er som når man starter på null, og i stedet med bare hive på disse lavkarbonbetongene, ja. Jobber man seg nedover på utslippene med formingsgrepene, så kan man jobbe seg oppover med, altså merkostnaden stiger etter hvert som man kommer inn i spesielle løsningene. Ja. Men man må ta den dippen, den besparelsen først på utforming, da får man de effektive prosjektene. Ja. Veldig bra, Rolf. Du kommer skal tilbake igjen på scenen eller senere, da. Du må snakke, ja, om noe, ja, snakke mer. Takk for det.